Nå handler det om lungevolum og transpulmonaltrykk. Vi starter ved FRC lungenes hvilestilling, som er definert av en likevekt mellom krefter som virker i motsatt retning, og som karakteriseres ved utspilte alveoler i toppen og mer sammenpressede alveoler i bunn, en effekt av gravitasjonen. Så skal vi snakke om disse trykkforholdene som oppstår i lungene og i toraks på grunn av dette samspillet mellom kreftene som virker. Det omgivende trykket setter vi nå til lik null, og dere ser at trykkbenevnelsen er centimeter vann. Det skal forstås slik at det dreier seg om vekten av en vannsøyle. Det er den vekten i ulike centimeter vi snakker om her. Så vi er jo omgitt av et atmosfærisk trykk, men vi setter nå for enkelhets skyld det trykket til null. Når vi har fullført en utpust og alle luftveier er åpne, så vil lufttrykket inni den enkelte alveole være den samme som i omgivende luft. Hva er trykket inne i pleura? Og da lurer jeg kanskje på, hvor er pleura? Jo, pleura, det er jo en slags sekk som lungene vokser ut i fosterlivet, som omgir lungene med et lag som er klebet til lungenes overflate, og et lag som er klebet til toraksveggens innside. Men det er ikke noe rom, for disse lagene er limt tett inntil hverandre. Men det er det vi mener med intrapleuraltrykket, trykket inni denne tenkte sekken. Men det trykket er det samme som det generelle intratorakale trykket som omgir da hjertet og lungene. Så i det følgende, for å forenkle, skal vi bare droppe akkurat den tegningen av pleurarommet, og vi snakker da om alt som intrapleuraltrykk. I dette tilfellet tenker vi oss at det er negativt, og vi setter da tallverdien minus 5. Det er en sånn gjennomsnittlig tallverdi. Det betyr at det er en trykkforskjell fra alveoletrykket til det omgivende trykket, som kalles det transpulmonale trykket. Og det regnes ut som forskjellen mellom alveoletrykket og det intrapleurale trykket. Og i dette tilfellet blir det altså 5 cm vann. Da kan vi lage en figur, en graf, hvor vi plotter inn akkurat dette punktet. Så vi ser at når det gjelder FRC, så har det et transpulmonaltrykk, definert av et transpulmonaltrykk, og et lungevolum. Så vi har ganske stort lungevolum faktisk ved FRC, og det er veldig vesentlig, for det representerer jo et reservevolum av luft. Hvis det skulle oppstå at vi av en eller annen grunn ikke kunne puste på en stund, så har vi altså et reservoar å ta av. Så trekker vi pusten, et vanlig innpust, som er ca. en halv liter. Akkurat her har jeg sagt 0,6 liter, det kan jo variere litt. Vanlig innpust. Og hvordan får vi til det? Jo, ved at diafragma strammes litt, den trekkes nedover som en slags liten blåsemelg, og så, på grunn av det undertrykket som da finnes intrapleuralt, så følger lungene etter. Da blir jo dette undertrykket større. Og det er nå eksemplifisert ved at vi ser at nå er undertrykket økt til minus 7,5 cm vann. Og transpulmonaltrykket blir da kommer da inn på denne figuren, på denne måten. Slik kan vi fortsette med ulike lungevolum. Vi kan tenke oss at vi virkelig puster inn alt vi klarer. Og det, nå er det ikke bare diafragma som går ned, men også toraksveggen vil nå utvide seg. Og da blir undertrykket enda større, og når vi plotter inn på denne figuren, så ser vi at vi
vi havner helt oppe til høyre. Og slik kan vi fortsette med volum etter volum. Vi kan ta residualvolum. Vi klemmer ut av oss all lufta vi klarer. Da presser vi også sammen thoraxveggen. Fremdeles har vi et undertrykk i intrapleuralrommet. Og vi kan fortsette med ulike lungevolum. Og så kan vi trekke en linje gjennom disse punktene. Og da har vi fått et bilde på en statisk trykk-volumkurve. Hvis vi ser på trykkforskjellen og den resulterende volumendringen, så ser vi at man får mest volumendring for en gitt trykkendring i området fra FRC og oppover. Det vil si, det vil være lettest å puste under normale forhold fra FRC og et stykke oppover. Det beror jo i stor grad på utseende av alveolene ved de forskjellige lungevolum. Når vi har total lungekapasitet, så vet vi at alle alveoler er utspilte. Da kreves det mye energi for å oppnå en ytterligere økning i volum. I motsatt ende, ved residualvolumet, så er en del alveoler sammenfalt, og da kreves det faktisk en del energi å åpne disse alveolene i løpet av et innpust. Derfor får man også en avflating av kurven ved lave lungevolum. Vi snakker om lungenes utvidbarhet. Og det er forholdet mellom forskjell i volum delt på forskjell i trykk. Det kalles også compliance og måles da i milliliter per centimeter. Dette kommer vi noe tilbake til når det gjelder ulike patologiske tilstander. Hvor dette lungevolumet FRC faktisk kan flytte seg litt opp og ned på denne grafen. Dette var altså en statisk trykk-volumkurve. Da skal vi oppsummere. Det er slik at hvert lungevolum hos den enkelte person svarer et transpulmonaltrykk. Dette er det samme ved spontan pusting og også ved overtrykksventilasjon, som for eksempel respiratorbehandling. Og den statiske trykk-volumkurven for lungene kan forklares ved alveolenes størrelse ved ulike lungevolum. I normalsituasjonen er det lettest å puste fra lungenes hvilevolum, altså FRC.